Miki, du har været her siden 2015. Vil du ikke starte med at sætte lidt ord på den rejse, du har været igennem? Jo, 2015 var med Helle Thomsen, mitt første sesongen her. Jeg spilte ikke så mye som jeg trodde jeg kom til å gjøre, men en god opplevelse. Spille sammen med Johanna Alm og Stine Jørgensen, og det var store stjerner på kortet når jeg kom hit, så jeg forventet egentlig ikke å spille helt fra start, men ja, vi fikk med oss en pokalgull, var det vi fikk. Og så var det jo andre året hvor Christian ble trener. Jeg fikk en litt større rolle, fikk spille mer. Vi hadde Champions League, og ja, jeg føler det bare gått en vei, og det er oppover i den klubben nå. Så det siste år, der har du vært anfører. Hvordan har det vært å være i den rollen? Det har vært sjovt. Jeg føler det har utviklet meg virkelig som spiller. Med den tilliten jeg har fått fra klubben og trenerne og spillerne, den har vært viktig for min utvikling. Samtidig synes jeg Christian har vært dyktig til å utvikle meg som person. Han er veldig dyktig til å, hva skal jeg si, lese deg og snakke med deg og ja, utvikle deg som en spiller også utenfor banen. Kan du sætte ord på, hvad der har været din største oplevelse i FCM-trøjen, eller nogle af de største oplevelser, du har haft? Jeg tror, det var, da vi vandt på bortebane mot Gjør. Samtidig så synes jeg, der sitter jeg med en god følelse om den Champions League-kvartfinale vi fikk i år, med det holdet vi har, og har hatt få ressurser til å spille på. Så den synes jeg også ligger høyt. Hvad er det, det gør at spille på de der udbaner nede i Gjør og i Varder, I har været på? Hvad er det, der er så specielt for det? Altså, det er jo en sindssyk kulisse. Publikum, de er jo ikke der for å heppe på deg. De vil jo helst bue deg ut av hallen, og da er det jo riktig sjovt å spille. Mm. Hvad kommer du til å savne mest i, her i Midtjylland? Alt, føler jeg. Det er sammenholdet med spillerne. Den gode kommunikasjonen vi har med trenerne og organisasjonen rundt her, fansen, ja, hele atmosfæren her. Så satte du et flott punktum internasjonalt i Champions League, for du kom på All-Star-hold. Hva betyr sånn kåring for deg? En sånn kåring for meg betyr, er egentlig riktig stort. Det bare beviser på hvor hardt arbeid jeg har lagt ned det siste sesongen, samtidig, og hvordan jeg har prestert. Men jeg kunne aldri ha kommet på det holdet uten å ha spilt på det holdet her med FCM. Det er jo spillerne som har gjort meg god her. Det er FCM-klubben her som har gjort meg til den spilleren jeg er i dag. Hva skal du så lave når du går ut av døren her for siste gang? Hva byder sommeren på? Jeg skal faktisk på ferie til Maldivene med min kjæreste, og så blir det å flytte og pakke ned til Ungarn. Mm. Hvordan tenker du om du skal til å spille i sånn klubb som Gjør? De lige vant Champions League for andre gang. Tak. Ja, det er jo per dags dato nå verdens beste hold, så det blir spennende, utfordrende. Jeg gleder meg veldig. Samtidig tror jeg det blir litt nemmere for meg å komme inn i holdet med de norske spillere som er der. Men jeg gleder meg veldig til å spille med alle de stjernespillerne som er der. Har du god kontakt med noen av de norske spillere når du har vært sammen med dem for landsholdet? Ja, det har jeg. Alle de norske som er der. Mm. Ja. Har du en hilsen til de fans der sidder derude nu og lytter med? Ja, tusen takk for all oppbakking som har vært de siste tre årene. Samtidig så håper jeg dere fortsetter å følge meg videre. Jeg skal i hvert fall følge meg på FCM.